Ja, som jeg nevnte i går, så vil jeg ta fram en tekst også i dag, som har talt til meg, og som har gitt overskriften «Han forlater de egenrettferdige», og da med egen i parentes. Jesus, han sier jo like ut at han ikke er kommet for rettferdige, for de finnes jo i virkeligheten ikke. Men det er nok av de som tror de er det, og det ligger nært for oss alle, at det i alle fall må være noen rettferdighet der, selv om den ikke er fullkommen. Noe godt finnes da der. Ja, slik tenker vi gjerne, men målt med Guds målestokk, så er det ikke det minste smule som blir stående som godt for ham. Ingenting. Det er ikke tale om rettferdighet i egentlig forstand, men egen rettferdighet. Og dette vi regner med i vår åndelige blindhet, det må vi rett og slett miste for å få del i den fullkomne rettferdigheten, nemlig den som er gitt oss i Jesus. Og det å miste sin egen rettferdighet, det skjer rett og slett ved å se hva den egentlig består i. All vår rettferdighet ble som et skitten klesplagg, sier profeten Jesaja. Da fikk han se med Guds øyne altså, i åndens lys. Jeg leser fra teksten fra Markus 8, vers 10, i Jesu navn. Straks etter gikk han i båten sammen med sine disipler, og han kom til bygdene ved Dalmanuta. Da kom fariserne ut og ga seg ordstrid med ham. For å sette ham på prøve krevde de et tegn fra himmelen av ham. Han sukket i sin ånd og sa, «Hvorfor krever denne slekt tegn? Sannelig sier jeg dere, ikke skal det bli gitt denne slekt noe tegn.» Og han forlot dem. Han steg igjen i båten og drog over til den andre siden. Men de hadde glemt å ta med brød, og hadde bare ett eneste brød med seg i båten. Da bød han dem og sa, «Se til, og ta dere i vare for fariseernes surdeig og for Herodes' surdeig.» Ja, Herre Jesus, dette var dine ord. Hellige du oss i sannheten, ditt ord er sannhet. Velsigne ordet ditt for ditt navns skyld, så det kan bli det du har sendt det til å være. Herre, vi ber om det i ditt dyrebare navn. Amen. Når vi ser hvordan mennesker møter sin skaper her, så kunne det vel være på sin plass å minne om hvordan det en gang var. Vi vet jo ut fra skriften at i begynnelsen så levde mennesket i en paradisisk tilstand, i samfunn med Gud, i et åpent og tillitsfullt forhold. De stolte på Gud i alle ting, og de var ikke redd for ham. De gleda seg Herren, for å si det like ut. Slik var det. De var av samme vesen som han, og kjente ikke til synd. De var skapt i hans bilde, som det står. Altså også i hans vesen. Det er jo gått tapt nå. Bare kast et blikk ut over denne verden. Og forhåpentligvis er det også blant dem som har fått kastet et blikk inn i ditt eget hjerte og ser det at det er slett ikke sånn nå. De kjente ikke til synd. Synd, altså dette som får oss til å ønske å skjule oss for Gud. Eller dette som får oss til å ønske å skjule noe i det hele tatt. Men så skjedde det altså et fall da. Mennesket hørte på løgneren, han som lovte dem at de skulle bli lik Gud om de bare fulgte hans anvisninger. Den samme synd han selv var falt i, lokka han nå mennesket i. Men ble mennesket lik Gud? Ble det som han lovte dem? Det ble en selvstendig skapning, løsrevet fra Gud, ja. Det ble med andre ord sin egen Gud. Uten Herre, et får uten hyrde. Så slik sett kan den si det ble lik. Men av vesen det motsatte, en ødelagt skapning, som hadde mistet Guds bilde. Det ble ondt, løgnaktig, falskt. Og her kommer noe veldig viktig. Det ble en hykler. Det vil si en som gir seg ut for å være noe han ikke av hjerte er.
Kjenner du noe til det fra ditt eget liv, kanskje? Har du opplevd det å strebe etter egen rettferdighet for dermed å slippe unna sannheten og dermed slippe å ta dommen? Nemlig den at du slett ikke er rettferdig. Og absolutt ikke etter den målestokk Herren i sin hellighet opererer med. På grunnteksten så er hykler og skuespiller det samme ord. Altså, en som spiller en rolle. Som setter seg inn i en rolle. Og etterligner, etteraper. Men er du altså ikke selv? Han betrakter seg selv utenfra, og ser seg selv spille en rolle, og prøver å vurdere i hvilken grad det lykkes ut fra egne mål. Forsøker med andre ord å tilpasse seg et mønster. Fariseeren var en slik. Han betrakta seg selv utenfra i hvilken grad det lyktes for ham å spille rollen. Han trodde det var ekte det han spilte. Hvordan ble noe menneske? Jo, allerede den første dag, de gjemte seg i buskene for å unngå lyset, når Gud, han som er det sanne og dermed avslørende lys, kom vandrende i hagen. De hekta på seg fikenblad for å mulig skjule sannheten om hva som hadde skjedd. I stedet så åpenbart jo nettopp det hva som hadde skjedd nå, disse fikenbladene. Slik åpenbar også vår hang til å kle oss i egen rettferdighet, hvordan det virkelig står til med oss. Vi lever ikke i lyset. Vi lever ikke i sannheten, altså. Mennesket forsøkte også å unngå sannheten ved å skylde på andre. Mannen på kvinnen, og dermed Gud selv som hadde gitt ham denne kvinnen. Kvinnen du ga meg, sier han. Altså, hadde bare ikke du gjort det, så ville ikke dette ha skjedd. Det er jo den brodden som kommer hele tiden, også i dag, ser du. Man skylder på Gud for det som mennesker selv steller i stand. Og kvinnen skyldte på slangen. Alltid noen andre som har skylda her. Ser du hvordan de hele veien vil søke å være noe annet enn hva de faktisk er? I dette ser vi at det er ikke eventyr og legende vi står overfor som enkelte hevder, men dette kjenner vi igjen av egen erfaring. Det er noe veldig viktig som blir forkynt oss her, det er sannheten om hva som har skjedd med oss og hvorfor vi er som vi er. Den finner du i Bibelen, ikke hos psykiater og psykologer og filosofer og hva det nå måtte være, men du finner den i Bibelen. Denne åndsmakt vi ble besjelet av i fallet, og vi ble besjelet av den. Den kom inn med dette ordet, løgnens ord, og vi kan ikke under noen omstendighet fri oss selv fra den. Prøver vi på det, så kler den seg bare om i en ny drakt og blir nettopp en hykler, en skuespiller. Skriftene lærer oss, blant annet gjennom apostelen Jakob 1,18, at Guds barn er etter Guds vilje født ved sannhetsord. Sannhetsord. Og vi vet jo at ved en fødelsens under tar den hellige ånd bolig et menneskes hjerte ved sannhetsord. Det er sannheten som går opp for et menneske da. Hvem tror du da flyttet inn ved løgnens ord? Når det var den hellige ånd som flyttet inn ved sannhetsord? Jo, det vitner skriften i Efeserne 2, hvor den taler om den ånd som er virksom i vantroens barn, nemlig høvdingen over luftens makter, djevelen. Han som skriften beskriver som en løgner fra begynnelsen av, og løgnens far, altså han som all løgn har sitt opphav i. Kan det være så galt, sier du? Ja, og derfor er også verden det helvete den i virkeligheten er. Kanskje du har det greit, kanskje du har en god økonomi, kanskje du har en god jobb, kanskje du har det makelig og kjekt i denne verden og kan dra på sydenturer og jeg vet ikke hva. Alt er så greit, liksom verden er så godt et sted. Men se utover verden og se all den lidelse og ondskap som mennesker må leve i, fattigdom og elendighet.
og se på historie, alt som har skjedd. Grusomheter, så vi orker jo ikke å se på det engang. Står derfor, vi mennesker, vi står derfor så hardt imot Gud. Fordi det er så galt. Og derfor taler Jesus om sannhetens ånd, som verden ikke kan få. For den tar ikke imot hans ord. Den elsker ikke hans ord, den elsker ikke sannheten, men løgnen. Jesus han sier i Johannes 16, vers 8, i forbindelse med den hellige ånds komme, at han skal overbevise verden om synd, og om dom, og om rettferdighet. Om dom, sier han, fordi denne verdens fyrste er dømt. Denne åndsperson som mennesket i fallet ble besjelet av, og som det lever som en slave under, er dømt. Og vi med ham, så lenge det er denne ånd, vi har del i, og følger. Dersom et menneske